Velkommen. Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan komme fram til en generell løsning av en differensialligning, en annenordens lineær og homogen differensialligning med komplekse løsninger på den karakteristiske ligningen. Og dette høres ganske voldsomt ut, men så lenge vi vet hvordan vi skal forholde oss til en agraslingning med komplekse løsninger, så skal dette gå bra. Vi tenker oss at vi har en differensialligning som er på formen y dobbeltderivert pluss b ganget med y derivert pluss c ganget med y er lik null. Og da vil denne ha den karakteristiske ligningen, som vil da være r i annen pluss b ganget med r pluss c lik null. Og hvis det er slik at denne angrasligningen har komplekse løsninger, så vil de være på formen R er lik store A pluss minus store B ganget med I, hvor I da er roten av minus 1, og store A og store B er vanlige tall. Hvis vi har en differensialligning med en karakteristisk ligning med disse løsningene, så vil den generelle løsningen av denne differensialligningen være slik at vi får e opphøyd i store a, det er den vi kjenner igjen herifra, ganget med x, ganget med c, som er en vilkårlig konstant som vi kjenner fra tidligere eksempler, ganget med sinus til b, store b ganget med x, og b er jo da faktoren foran det imaginære tallet, pluss d, som er en vilkårlig konstant, ganget med cosinus til b x. Og dette er da den generelle løsningen av denne differensialligningen. Kan vi ta et kjapt eksempel med tall? Vi kan tenke oss at vi har differensialligningen y dobbeltderivert pluss 2 y derivert pluss 5 y er lik 0. Og da vil den karakteristiske ligningen være r i annen pluss 2 r pluss 5 er lik 0. Og løser vi den, så vil vi få at r, den vil være lik minus 1 pluss minus 2i. Og setter vi da det inn i løsningsformelen, så får vi at den generelle løsningen av denne differensialligningen her, den vil være e opphøyd i minus 1 ganget med x, for a er jo 1, så det blir bare minus x, ganget med en vilkårlig konstant c, som vi kan finne hvis vi hadde hatt oppgitt noen initialbetingelser, ganget med sinus til, og b er 2, vi tar ikke ta med fortegnet her, sinus til 2x, pluss d, som er en vilkårlig konstant, c og d kan da finnes hvis vi hadde hatt oppgitt initialbetingelsene, cosinus til b, som er 2x på denne måten, er sånn. Og det som kan være litt interessant å se her, er at dette er jo periodiske funksjoner, og denne type differensialligninger vil vi ofte finne igjen i fysikk når vi skal beskrive svingninger og type periodiske fenomener. Så det er veldig mye anvendt type differensialligning.